fish in there tonight, yeah. Det er ikke så mye såpe her, han. Jeg vil si at nå har du spist litt den her. Ja, eller disse. De kupene her var ganske fine. Ja. Hva slags materiale er det i de kupene her? Steinull. Det er steinull, ja. Høre. Now you see you have to put them all. If you put how you have put, but how you have not put. So you have to decide where to stop. Stop. Så tenker det seg, det er rundt frø.